Matteus evangelium, kapittel 28. Og vi skal lese noen vers der i avslutningen av det kapitlet. Og det er jo hele boka være i Matteus evangelium. Matteus 28. Ifra vers 16 i Jesu navn. Matteus 28, 16. Det er herlig å høre at det blas i papyrusen her, altså det er veldig herlig lyd. Amen, altså. Men de 11 disipler dro til Galilea, til fjellet hvor Jesus hadde satt dem stevne. Og da de fikk se ham, falt de ned og tilba ham, men noen tvilte. Og Jesus trådte fram, talte til dem og sa, «Meg er gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler. I det dere døper dem til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Og lærer dem å holde alt det jeg har befalt dere. Og se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende.» Amen. Halleluja. Og da de fikk se ham, falt de ned og tilba ham. Da de fikk se ham, falt de ned og tilba ham. Du, det sterkeste jeg og du kan være med på å gjøre og utrette, det er at vi er sanne tilbedere av Jesus. Det vil si sanne etterfølgere av han. Vi gjør som han sier. Vi lyder han. Halleluja. Og det som Jesus, og som Gud Fader og den hellige ånd trenger i våre dager, så er det sanne tilbedere av han. Halleluja. Så er det sanne etterfølgere av han. Amen. For vi lever altså nå i en underlig tid, altså. På flere måter. Det er helt forunderlig på flere måter å leve nå. Og blant annet det som kjennetegner dagens samfunn i det hele tatt, og dagens mennesker, og da tenker jeg nå da innenfor kristne rekker og troende rekker, det er at det er så mye sånn der ullent. Mye sånn der, liksom midt imellom, liksom. Og det er liksom, vi lever i en sånn, som de kaller det, det er veldig sjeldent jeg bruker det ordet her, altså. Men vi lever såkalt i en postmoderne tid, som liksom de som forstår seg på den snakker om, liksom. Det er vel altså en tid som er at alt er relativt. Altså, det er noe sant i både det ene og andre, betyr det fritt oversatt. Hvis du mener noe annet enn meg, ja, og så liksom kløver vi oss i hodet og tenker, ja, det kan jo være noe sant i det også. Hallo? Og så er det sånn altså, at vi har skriften fortsatt da. Den hellige skrift. Og denne skriften her, mellom disse to permene, har ikke forandret seg i løpet av de siste 50 årene. Eller siste 100 årene, eller 2000 år siden, og lengre enn det siden denne boka ble skrevet. Det er akkurat det samme. Halleluja. Og sannhetene i denne boka og i denne skriften er akkurat de samme nå som det var da det vi skrevet ned. Halleluja. Så vi kan ikke komme da i dag og si at ja, det er jo relativt. Det kan jo hende at det er noe i det du sier, liksom. Hallo? Hvis ikke det stemmer med skriften, så er det ikke noe i det han og henne sier. I det og det tema, liksom. Hallo? Amen! Halleluja! Det er bare en ting som er sant, og det er det som står her. Det er jo derfor vi har denne boka, og har denne skriften, og har dette dokumentet, og har dette testamentet, halleluja, som også skriften kaller det. Amen! Halleluja! Så unnskyld meg altså, men jeg får altså flere ganger litt sånn fnatt, ja, i våre dager. Hallo, liksom. Og man må ha en pause. Hvis man får et spørsmål, liksom, så må man ha en pause på en times tid og klø seg litt i huet for å få det rette svaret, liksom. Hallo. Og så blir altså svaret, blir altså tåkeprat, ullent, noe midt imellom, for å liksom tilfredsstille alle og enhver.
Gode Gud. Det som altså Gud trenger, som Jesus trenger, som den hellige ånd trenger, som guddommen trenger i våre dager, så er det sanne tilbedere av ham. Av hele sitt hjerte. Sanne etterfølgere som sier ja til Jesus. Halleluja, og ja til skriften. Av hele sitt hjerte og sier ja, jeg vil følge deg, Jesus. Ja, jeg vil gå med deg. Både gjennom det ene og det andre. Amen. Halleluja, det er herlig. Og da kjenner du det. Når det er liksom hjertespråk som har kommet fram her noen ganger. Det er helt forunderlig at da kjenner du hjertespråket som tilber Gud. Som tilber Jesus. Halleluja. Og vi skal ikke tilbe den hellige ånd, som også flere gjør i kristenheten, har gjort i flere år. Jeg har protestert på det i alle år, jeg kjenner at det stemmer ikke med mitt hjerte. Vi skal tilbe Faderen og Sønnen. Ved den hellige ånd, inspirert av den hellige ånd. Den hellige ånd skal ikke tilbes. Det er Gud Fader som skal tilbes. Og Jesus. Halleluja. Amen, takk og lov. Men det er levende gjort og inspirert av den hellige ånd. Amen! Halleluja! Det er herlig. Så, og det er noe forunderlig, altså, når du liksom merker det der, og treffer på mennesker som du aldri har kjent før. Og så etter kjødet, og så kjenner du, bare vært sammen med det mennesket og hilset på det et par minutter, og ikke det engang, så kjenner du liksom at det slår over, liksom. Hva er det som slår over deg? Ja, det vet du vel. Halleluja. Amen. Det er den ånd som bor i det mennesket som du kjenner slår over. Fordi det er helhjertet. Ja til Jesus. Halleluja. Ja til Bibelen. Amen. Ja til guddommen. Halleluja. Og ja til hele pakka. Halleluja. Og ønsker å ikke kompromisse med hverken det ene eller det andre, men gå med Gud hele veien. Amen. Halleluja. Og sånn var disse første troende her. De falt ned og tilba han av hele sitt hjerte. Følgte etter Jesus av hele sitt hjerte. Om det gikk gjennom både en og andre, ild og vann og prøvelser og ting og tang og utfordringer, så fulgte de ham. Halleluja! Ja, men det står jo, sier du, at noen tvilte. Ja, det står det. Men sånn var det jo nesten alltid, at det var noen innimellom som tvilte. Og som klødde seg i huet og trakk i tvil, liksom. Ja, det er vel ikke helt sånn, du. Det er vel ikke helt sånn enkelt, det der. Og de fikk svar, ja. Oi, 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 gode Gud, altså. Disse tegn skal følge dem som tror. Du ser, altså, hva som skjer i kjølvannet av dem. Du ser hva som kommer ut av deres liv. Det var svaret nok. Amen. Halleluja, det må komme noe ut ifra vårt liv. Det må være frukter, åndens frukter. Og det er ikke noe selvstrev som vi hørte her. Det er en naturlig frukt av åndens liv. Av altså det hjertelivet forholdet med min Herre og Mester. Halleluja, da bærer du åndens frukter, og da skjer det noe i kjølevannet av der du går fram. Amen. Og det er jo veldig sterkt og alvorlig på samme tid, at det må skje noe i kjølvannet av der vi går fram. Det må være noe som følger oss. Amen. Halleluja. Takk og lov. Og det er det som er så herlig, vet du, med Gud, altså. Når du gir han hele ditt hjerte, og gir han hele ditt liv, Da bare kommer han, vet du, halleluja, med sitt nærvær, og så setter han sitt stempel på deg, og så begynner det ting å skje. Det er jo herlig det! Halleluja! Du skjønner, det tar aldri feil det! Halleluja! Han bare kommer og setter sitt stempel på deg, og så begynner ting å skje. Når vi helhjertet går med han og lever med han. Amen! Fordi han har jo lov til sitt ord, og han står bak sitt eget ord. Det kan du stole på. Det er dokumentet her. Halleluja. Det er skrevet under med hans blod. Halleluja. Amen. Så det er gyldig fortsatt. Og det står i min Bibel her i Hebrevet at hele testamentet er gyldig. Halleluja. Amen. Alt sammen er gyldig. Det har ikke gått ut på dato. Det gjelder enda. Yes. Halleluja. Amen. Og da blir jeg begeistret hver gang i oss. Halleluja, og jeg ber ikke om unnskyldning for det.
Verken til, håp å si til, til prest eller profet, eller hva han kaller seg. Nei, gode Gud, jeg står, halleluja, innenfor Guds åsyn, med frimodighet, halleluja, fordi jeg vet på hvem jeg tror. Amen, og ber ikke om unnskyldning hvor jeg kommer fra, eller hvor jeg skal hen, eller hvem jeg tror på. Halleluja, det er herlig altså. Du skjønner, det er så frigjørende. Det er så deilig. Så samme om du preker med konge. Hva han heter for den? Harald heter den. Ja, Håkon var jo tidligere, det er jo lenge for min tid også, men kong Harald heter den, og heter en del år nå. Eller om du preker med Jørgen Hattemaker, eller med Cornelius Tollefsen, eller ordføreren, eller hvem du måtte være, liksom, eller han lasaronen Jonas i gata, spiller ingen rolle. Vi er like for alle, halleluja, og du kan være den samme for alle. Amen. Det er herlig, det er sånn det blir. Og du liksom blir helt sånn der uavhengig av omstendigheter, liksom. Og begynner ikke å tenke over, ja, nå er jeg der, ja, da må jeg være litt annerledes. Og nå er jeg i dette for, ja, da må jeg liksom være litt annerledes, skru på litt annet måte. Hallo, det må du ikke gjøre, nei. Pass deg, du gitt. Du må være deg selv, være fri, være uavhengig, bare avhengig av Jesus. Halleluja, helt uavhengig av mennesker. Amen. Halleluja. Takk og lov. Og Jesus trådte fram. Vers 18. Talte til dem og sa, meg er gitt all makt i himmel og på jord. Halleluja, Jesus trådte fram, talte til dem og sa, meg er gitt all makt i himmel og på jord, utropstegn. Og så kommer teolog Larsen og Klara og sier, ja, men. Nei, det står ikke ja, men. Det står utropstegn, og det betyr amen. Halleluja, meg er gitt all makt i himmel og på jord. Han har all makt. Overalt, han har kontrollen, halleluja. Om du tenker at du har mistet kontrollen, så har han kontrollen. Han har oversikten. Han har all makt i himmel og på jord. Han kan gjøre det umulige mulig. Altid. Halleluja! Amen, altså. Samme hvilken situasjon det er, så kan han gjøre det som er helt umulig og ser ut som helt umulig, kan han gjøre mulig. For han har blitt gitt all makt. Oh, i løpet av 10 sekund, så, oh, så skjer undre. Oi! Amen. Herlig, altså. Ja, men. Nei, ikke ja, men. Amen. Halleluja. Det er alt for mye ja, men blant troende. Og begynner å snu seg om og se liksom, ja, men realiteten sier jo annerledes. Hallo, da er det noe gærent med oss altså, når du skal begynne å innstille Guds ord og Guds løfter efter omstendighetene. Da har vi bomma. Totalt. Halleluja, skriften sier det motsatte. Vi vandrer i tro. På hvem da? Jo, på Kristus og på hans ord. Og ikke i beskuelse. Altså, ikke etter det vi ser rundt forbi. Amen. Det må vi troende lære oss mer av. Amen. Og så spennende, gitt. Vandre i tro på han. Når omstendighetene sier at, ja, her går det nedover, gitt. Her går det gærne veien. Halleluja. Så sier Guds ord. Så sier Kristus. Det her går til seier. Det her går igjennom. Her skjer det et under. Her må det et mirakel til. Halleluja. Amen. Takk og lov. Og du skjønner, når jeg og du også er koblet på Jesus og gjør det som skriften sier, vi går inn på vårt lønnkammer, halleluja, og lukker døra til omverdenen og er sammen med Jesus, nå går jeg bort, halleluja, og så lukker jeg døra og så er jeg sammen med Jesus der inne i ensomhet, halleluja, amen. Da skjer det noe med oss. Det skjer noe med oss da. Og bare et kvarter der inne på lønnkammeret. Halleluja, ut i forskjellen. Og det kvarteret blir ofte litt lenger inne med stadigvekk når du blir vant til dette. For da ønsker du så hyppig som mulig å være sammen med Jesus i ensomhet. Over en åpen Bibel. Amen. Og da får du noe med deg og over deg som utgjør forskjellen i hverdagen der hvor du går frem.
Amen. Halleluja, altså. Det er litt av en bagasje. Halleluja, du får da. Amen, altså. Halleluja, takk og lov. Og da begynner vi liksom å... Vi begynner å tenke annerledes om tingene. Vi begynner å agere annerledes veldig fort. Når det normale mennesket sier at ja, det der, det blir vanskelig. Det der ser vanskelig ut, ja, det der ser håpløst ut. Oi, så kobler den hellige ånd inn. Hva han har vist deg på lønnkammeret. Det der kan Gud snu. Det der kan jo skje noe med. Der kan jo skje et under, et mirakel. Amen. Der kan du jo snu i den saken der. Om det ser helt mørkt ut, svart som det flyger her, dønt svart, så kan det bli hvitt, altså, som var det. Halleluja, i løpet av et øyeblikk. Det er bare en pensel for Jesus, halleluja, for den hellige ånd, så snur det situasjonen. Amen. Et håndtrykk. Amen. Det har jeg opplevd, og det har du opplevd også, mange, mange ganger. Halleluja, og du kan oppleve det på nytt igjen i kveld. Amen, altså. Fordi at Jesus er her. Halleluja, det er hvor to eller tre er samlet i hans navn. Der er den midt iblant. Meg er gitt all makt i himmel og på jord på denne lørdagskvelden i Fredrikstad. Halleluja, så du er jo på rett sted, altså. Amen. Her gjelder det. Amen. For din sak. For det som du trenger. For det som naboen din trenger, for det som datteren din trenger, for det som arbeidskollegaen din trenger. Halleluja. Amen, altså, meg er gitt all makt i himmel og på jord. Halleluja. Takk og lov. Du, jeg liker ikke altså når troende mennesker er mer opptatt av djevelen og hans gjerninger og hva han gjør, enn opptatt med Jesus og med Gud og med det han kan gjøre og det han er i besittelse av å gjøre. Det er alt for mange troende som er, huffa meg, og djevelen gjør det, og djevelen gjør det. Og det er så mye fælt nå, og så ser man på nyheter 30 ganger i døgnet. Og er du klar over det at nyheten er 95% i hvert fall prosent dårlige nyheter, og negative nyheter av død og fordervelse, enda så forer man seg med det. Hallo? I stedet for å gå inn på lønnkammeret, med, altså skriften, halleluja, amen, og være sammen med Jesus her inne, halleluja, og studere denne boka her, halleluja, og slå av hvertfall to av de nyhetssendingene, som stjerner mange minutter fra deg, og så leser du nyheter her i stedet, og det er jo mye bedre nyheter. Hallo, det er jo mye bedre nyheter enn du får på nyhetskanal eller på Dagsrevyen. Amen. Og der er hele tiden ferske nyheter. Og som gjør noe med oss. Og som kan gjøre noe med naboen og med den og den. Med så mye nød som det er i våre dager. Så mye elendighet rett utenfor våre stuedører. Så ligger jo folk og vil ta livet av seg. Selv om de har en million på bok og hytte både på sjøen og på fjellet. Så vil de ta livet av seg. For de orker ikke mer. Vet du, angst og fordervelse og depresjon er en svøpe i vår tid som rammer altså både den ene og andre kategori mennesker. Og da skal jeg og du være her for å gi dem håp. Halleluja, Jesus er det ene som kan hjelpe og som kan løse og snu opp ned på den situasjonen. Amen. Halleluja. Og jeg har sett det flere ganger hvordan depresjonen har blitt løftet av troende mennesker, og ufrelste mennesker også. Og når det blir løftet av ufrelste mennesker, da blir de frelst med en gang. Da skjønner de at her er det noe, ja. Halleluja. Han der Jesus må jeg få tak i. Amen. For det skjedde jo noe når du ba. Det skjedde jo noe når du la hendene på meg. Amen. Og da står det jo i skriften, vet du, på syke skal de legge sine hender, og vi kan alle sammen som troende legge våre hender på hverandre, og Herren skal reise ham opp. Hallo? Amen? Det står det, skjønner du? Ja, men det skjedde ikke den gangen. Ja, men hva spiller det for noen rolle? Det betyr jo bare at vi er skrøpelige, karne, og vi kan bare be igjen, halleluja, og vi trenger å gå enda noen minutter inn på lønnkammeret da. Halleluja, for å få enda litt mer kraft og salvelse.
Amen. Så vi kan løse den situasjonen der. For det er jo det som er sannheten. Av det som dagens menighet mangler. Det er jo kraft. Og det er jo salvelse. Og det er altså oppstandelseskraft, underets kraft, mirakel, kraft og salvelse som løser tingene. Det er jo bare å gå tilbake til skriften, det, til de første troende i apostelens gjerninger, så ser du jo det. Og jeg er forundret, så kjære venner, hvor lite det blir preka om når det gjelder en hellig ånds kraft og salvelse og åpenbarelse iblant oss. Jeg opplever det gang på gang, jeg reiser rundt i hele Norge og litt i Sverige og litt sånn, og vært på Island, og så hører jeg det i gamle menigheter liksom. Så preker jeg for eksempel om den hellige ånd da, som jeg gjør veldig ofte, for det ligger meg veldig sterkt på hjertet, og apostelens gjerninger, så sier man, og det her har vi ikke hørt på lange tider. Hallo, hva sier du, søster? Har du ikke hørt om den hellige ånds kraft og salvelse på lange tider og nådegave? Men nei, lange tider siden! Hallo, da er det noe som er gærent, vet du. Man preker heller om noe som er politisk korrekt, og noe som klør i øret, og noe som liksom kan godta den store mengden, liksom. Og så har man kirkekaffe etter 90 minutter, og så går man hjem og ser på nyheter igjen. Og så evaluerer man prekna de neste 6 dagene, før man kommer på møte igjen i 90 minutter, og tar kirkekaffen og tar samme runddans. Da skjønner du, vet du, hvorfor stå er som han er. Gode Gud i himmelen, altså. Så vi må altså tilbake til husets inngang. Vi må knele ned ved Jesu føtter igjen. Halleluja, vi må gå inn på lønnkammeret igjen. Jeg gjør det enda en gang igjen nå, så du skal få det inn. Halleluja. Amen. Vi må gå inn på vårt lønnkammer. Halleluja, og søke Gud over en åpen bibel. Og bare vent etterpå, broder. Ja. Og dette her altså, det gjelder ikke. Det gjelder ikke bare predikanter og ledere. Det gjelder alle troende. Det er alt for mange som tenker at, ja, det der, ja, det der med å gå inn på lønnkammer, ja, det gjelder for liksom predikantene, det, og lederne, liksom. Det gjelder for alle troende. Amen, det gjelder for enhver kristen. Halleluja, å ha sitt personlige gudsliv og relasjon med Gud. Og vet du hvordan jeg ser det? Det er altså hemmeligheten til vekst og framgang i Guds rike. Uten tvil. Mens i dag altså så styres mye fra plattforma, og folk har til og med sluttet å ta med seg sin bibel på møtene. Fordi de liksom kommer liksom fra pastoren på overheden, liksom, eller hva det kalles for noe, liksom, på PC-en. Kjære Gud altså, hallo! Og da bare viser det seg på undersøkelser blant kristne og troende mennesker, at det er mindre bibellesning blant de troende, i det personlige. Og da skjønner du, nei, det henger jo ihop, ikke sant? Når man leser mer lokalaviser, vet du, og biografer av Edvard Hoem og Jon Michelet og alt hva de heter for noe, liksom, og sånne ting, liksom, side opp og side noe, og tjukke bøker, og så leser man Bibelen bare hver 14. dag, liksom, eller knapt det. Hallo, da skjønner du at det er noe som er gærent. Gode Gud, altså. Du blir jo som du leser. Du blir som du hører. Du agerer ettersom du ser og leser og hører. Her pleier det veldig ofte å bli stille i kirka, og det skal det bli også. Halleluja, fordi det er til ettertanke. Og jeg skal love deg at det er ikke populært å si det jeg sier her, altså. Jeg skal love deg at jeg får motstand fra både prest og profet, og lærd, og den liksom, men det bruker jeg meg om. Jeg har ikke oppdragsgiveren for en profet, eller prest, eller biskop, eller pastor, eller hvem det måtte være. Gud er min oppdragsgiver. Jesus er min Herre og min oppdragsgiver, og det er han jeg skal stå til regnskap for en dag. Ikke for et eneste menneske. Det må vi være klar over. Halleluja! Og du skjønner, det er veldig bra, vet du, og kan gå direkte til han som eier all makt i himmel og på jord. Halleluja! I stedet for å ta liksom en vei der og en vei der, og så liksom roter du deg helt bort, liksom. Gå rett inn! Rett inn på lønnkammeret! Og halleluja! Rett inn til Faderens trone! Amen! Halleluja! Herlig, vet du. Takk og lov. Amen! Og vet du hva? I dette bildet her da, at meg er gitt all makt i himmel og på jord.
vet du hva? Mange går rundt som troende I dag og redde. Og engstelige. De engstelige for det. Og de redde for det. Og de nesten redde for lusa på gangen, vet du. Eller for musa på gangen, liksom. Ja, og så det lille greiene der, liksom. Og redde for det. Og huffa meg, liksom. Har du hørt om tante Sofie? Ikke sant? Vi har unge, vet du, så vi har vært altså i Kardemommeby, vet du. Ikke sant? Og lest der. Og huffa meg, sier tante Sofie. Og huffa meg. Hun jo redd for alt, hun. Å, gode Gud. Og vet du hva? Den tante Sofie, hun ble ikke godt likket. Nei, hun ble helt mosspikk alene. Ja. Og liksom, alle liksom skydde hun, og huffa meg, og huffa meg. Og sånn mange en del troende, altså. Liksom. Hallo? Gode Gud, altså. Du skjønner, jeg opplever det helt motsatte. Når Jesus min Herre, og min hyrde. Og min leder, halleluja, amen altså, som jeg kan komme og hente styrke hos hver dag, og som mange ganger jeg vil I løpet av dagen, og få lov til å vandre med han, vandre sammen med han, halleluja, vandre under hans innflytelse. Vet du hva? Jeg ikke engstelig for hverken det ene eller andre. Halleluja, det sant altså. Liksom. Sier du det? Ja. Amen. For Gud fjerner frykten fra både en og andre. Og du vandrer frimodig, halleluja, I Herrens navn og I Herrens fotrinn. Og ikke redd for hverken det ene eller det andre, halleluja, når Gud min hyrde. Når Gud min, halleluja, amen, min Herre, halleluja, som beskytter meg overalt, halleluja, og som bor ved troen I mitt hjerte, og som leder meg. Amen, altså. Da behøver du ikke å frykte og være redd for hverken det ene eller det andre. Oi, oi, oi. Gode Gud, altså. Det herlig. Og da kommer jeg tilbake til det, altså. Til mer negative ting du leser. Og tar inn av nyheter og andre ting. Og kanskje rare bøker du leser. Og biografer som liksom, ja, det helt utrolig. Hva kristne folk tror på. Altså leser og tror på. Man leser jo altså kriminalromaner, de luks, altså side opp og side ned, og tjukke boka etter den andre, liksom. Og elsker å bli skremt, liksom, av det der I stoffet der, og ser på både ene og andre på fjernsynet. Hallo? I stedet for å være på lønnkammeret? Og så kommer man bare I en sånn religiøs drakt an hver uke, liksom, og møter liksom innimellom, for å liksom få samvittigheten I orden. Da sier jeg, det ikke rart at tilstanden som man på mange steder. Når det daglige livet sådan. Tankevekkende gitt. Å, gode Gud. Derfor så det herlig altså å være sammen med mennesker som har satt Jesus først og Guds rike først. Og som ønsker å leve for Jesus først, halleluja, og så kommer det andre derefter. Amen. For det handler jo ikke om å være I verden. Vi fortsatt I verden. Men vi ikke av verden. Halleluja. Og vi har satt vårt liv først og fremst til Gud. Halleluja. Søker hans rike først av alt. Og hva sier Bibelen da? Da får vi alt det andre I tillegg. Amen. Automatisk. Amen, altså. Det herlig det. Og det gjelder I alle ting. Søk først Guds rike, så får du alt det andre I tillegg. Da kommer det rekende på en fjøl. Halleluja. Når du søker Guds rike først. Herlig det. Vidunderlig også. Amen. Takk og lov. Og videre. Gå derfor ut. Vers 19. Og gjør alle folkeslag til disipler. Halleluja. Å kjære Gud da. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler. Ja, men Gud interessert I alle mennesker da? Ja. Ja, men vil Gud frelse alle mennesker da? Ja. Ja, men vil Gud frelse alle I familien min da? Ja. Ja, men vil Gud frelse alle I slekta mi da? Og I nabolaget? Ja. Halleluja. Du skjønner når Jesus døde på korset, så døde han for alle. Og når han oppstod fra de døde den tredje dag, så oppstod han for alle mennesker, både I fortid, nåtid og I fremtid. Golgata gjelder alle mennesker. Halleluja. Så gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler. Så Gud må hjelpe oss altså til å se et hvert menneske som en evighetsvandrer.
Og ikke som liksom trær i skogen, men som evighetsvandrere, som enten ender sitt liv og sin evighet i himmelen eller i fortapelsen. Det er ingen gyllen middelvei her, som flere og flere indikerer og begynner å lære i våre dager, langt inn i våre rekker av de frie. Er du klar over det? Bibelen sier fortsatt at det er to utganger på livet og på evigheten. Det er enten i himmelen eller i fortapelsen. Og det er vår oppgave å fortelle og forkynne mennesker. Dere må gjøre dere klare. Dere må ta stilling til livet og til evigheten efter dette livet. Og du skjønner det. Så sier noen, her har jeg noe å fortelle deg i kveld, altså formidle. Så sier altså en del troende mennesker, ja, men hvis vi forkynner det der, da kan vi jo skremme mennesker. Ja, men da kan jeg si en ting først. Vet du hva Ola og Kari Nordmann gjør i våre dager? De går på kino og betaler for eksempel en del kroner da, for å bli skremt. Og man leier videoer og DVD'er hjemme for å bli skremt. Den ene altså ville filmen etter den andre for å bli skremt og til og med betale penger for det. Og så tror liksom den troende menneske liksom, og den troende ser at de blir skremt hvis de hører om himmelen og fortapelsen. Nei, går du lenger inn på Fredrikstad-området med det også, eller ute i Oslofjorden eller et eller annet sted? De blir ikke skremt i det hele tatt. Overhovedet ikke. Gode Gud, altså vet du hva det er? Det er en forførelse ifra djevelen selv, som lurer de troende til å tro dette. Vet du hva? Hva ufrelste folk gjør? De banner og sverter, og kaller på djevelen både titt og ofte, og tror på djevelen, og tror på Gud. Det kom jo fram i vokabularet, og i det de snakker om, ikke sant? Under lunsjpausa. Og over hekken liksom, hvis det er et land, så kommer jo bannord på noen annen setning liksom. Og så snakker de om Gud i samme underdrag. De tror både på djevelen og på Gud. Vet du hva? For Bibelen har forutsagt det. At evigheten er lagt ned i hvert enkelt menneske. Så alle mennesker skjønner det. Det blir åpenbart for hvert menneske i løpet av livet. At Gud finnes og djevelen finnes. Og jeg må gjøre et valg. Ja, det kommer fram og opp i alle mennesker i løpet av livet. Og det er vårt oppdrag også som troende, og ikke minst som predikanter og ledere, å forkynne og legge ut for mennesker, men også enhver troende, og fortelle når den hellige ånd legger det til rette, når du er i samtale med mennesker som vi hørte her, på flere sa her, så er det vår oppgave å legge veien fram og fortelle mennesker hvordan ståa er. Og hva skal du gjøre efter at du er ferdig med dette livet? Hvor skal du tilbringe evigheten? Og vet du hva? Veldig mange av de er veldig åpne og tar imot. Vi må bare tørre å si det. Og tørre å stikke nesa fram. Og begynne å formidle det. Som vi hørte her i noen vitnesbyrd her. Det er de utrolig åpne. Halleluja! Men du vet, er det troende sier at? Ja, du har sikkert hørt den her. Og du skjønner, i vår by, broder, skjønner du, det har jeg hørt flere ganger, når jeg kommer for første gang til et sted, da. Du skjønner, i vår by, eller i vår bygd, broder, du hører allerede når jeg kommer i døra, vet du, er det veldig hardt. Å, her er det veldig hardt, gitt. Du har hørt den før, ikke sant? Å, her er det veldig hardt. Og da liksom skinner igjennom, da, at det er omtrent helt umulig at det bryter igjennom her, liksom, for det er veldig hardt. Og så bekjenner man dette igjen og igjen, og snakker på kaffeslabbedraset. Ja, det er veldig hardt. Og på neste kaffeslabbedras, ja, du har hørt den fæle nyheten der. Du har hørt om det siste mordet der. Det er veldig fælt i byen nå. Hallo? Og det eneste man er opptatt av. Gode Gud, altså. Man bekjenner jo hele tiden negative ting og negativ art. Gode Gud, altså. Så vi må altså løfte blikket, halleluja, og vi må se altså hvert menneske som en evighetsvandrer, og vi må få lov til å formidle til de, halleluja, at ennå så er det håp. Halleluja. Og ikke liksom bare prate med hverandre og prate oss ned liksom, og tenke at det her er helt umulig. Oi, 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 gode Gud, der må vi lære, gitt. Men det kommer også tilbake til det igjen da, hvem vi omgås i hverdagen. Er vi på lønnkammeret, omgås vi Gud. For da er vi sånn hele tiden.
At vi har tro på saken, at tro, kan Gud, tro på at Gud kan gjøre noe. Snu situasjonen opp ned. Halleluja. Amen, både på det ene og andre. Halleluja. Man hele tiden får inn da troens ord og troens formidling. Og troens atmosfære i sitt hjerte. Og så preges man av det, og så gir man det videre. Halleluja. Så Guds vilje er altså å frelse alle mennesker. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler. Det er potensialet i et hvert menneske. Halleluja, til å bli en Jesu etterfølger. Og en evighetsvandrer. Halleluja, i himmelen, sammen med alle de troende. Amen. Og da er det viktig, vet du, at vi formidler et positivt evangelium. Et glad evangelium. Halleluja. Amen, altså. Halleluja, det er vidunderlig. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler. I det dere døper dem til Faderen, Sønnens og den Hellige Ånds navn. Halleluja, altså bli døpt i vann. Halleluja. Begrave den gamle Adam for å oppreise for å vandre i et nytt liv. Halleluja, amen, det hører til, vet du. Det er ikke frelse i dåpen, men det er dåp i frelsen. Så er du frelst, så er det bare å gå dåpens vei, begrave den gamle Adam, halleluja, og bli oppreist for å vandre i et nytt liv. Og Bibelen sier klart at det er bare én dåp. Det er ikke alt er relativt her, liksom. Ja, jeg ser det på litt annen måte. Spiller ingen rolle det. Bibelen sier fortsatt at det er én dåp. Og det står altså på grunnteksten på gres, det er bare å lese innatil, at dåp betyr neddykkelse. Hele skrotten skal under. Hele skretten, som de sier i Solør, halleluja, som er en del og preker, skal under. Halleluja. Amen. Begravelse, halleluja, av det gamle, og bli oppreist, halleluja, fra dåpens grav, for å vandre et nytt liv. Amen. Og da sier Bibelen at det er en god samvittighetspakt blant alt. Det er jo herlig å få sin samvittighet i orden. Halleluja, amen. Det er deilig det, skjønner du. Slipper å gå med samvittighetskvaler. Amen. Halleluja. Herlig, vet du. Amen. Vidunderlig. Og så er det folk i dag også, som har problemer med å forkynne dåp, liksom, i våre rekker. Fordi man kan jo støte noen. Hallo. Hvor står det en, liksom? Jeg har ikke lest i Bibelen enda, ja, at det støter noen. Det er en velsignelse å lyde Gud. For det er en lydighetshandling også. Og vet du hva? En annen hemmelighet med dåpen, det er en bevarelse. En bevarende makt. Oi, oi. Fordi man lyder Gud og går videre til neste steg. Amen. Så det står noe av det på grunnteksten i Markus blant annet, at det er en bevarende makt. Halleluja. Vidunderlig. Amen. Og fort videre. Vers 20. Og lærer dem og holde alt det jeg har befalt dere. Nei, broderlige, nå går du for langt. Står det hos deg at vi skal lære dem å holde alt det som Jesus har befalt oss? Ja. Alt det lille brysebordet der. Alt. Oh, nei. Det holder med 90%. Ja, det holder med 87,5. Nei. Lære dem å holde alt det jeg har befalt dere. Amen. Du, det er vår oppgave å undervise folk. Halleluja, alt det som står i skriften. Det er vårt oppdrag som ledere, som forkynnere. Halleluja, og så langt vi har kommet hver enkelt troende. Halleluja, å lære folket å holde alt det som Jesus har befalt. Amen. Gang på gang så kommer det fram hele skriften. Amen. Halleluja. Amen. Som Jesus sa i kampen med djevelen i ørkenen, det står skrevet. Ja, og det står atter skrevet. Amen. Og det trengs å sies i våre dager. Når liksom alt er relativt, og ja, du ser det på den måten, ja, kanskje vi kan ta det også da, inn liksom i reglene her liksom, i forsamlingen liksom. Ja, det, kanskje vi kan gjøre begge deler liksom. Det går ikke an å ri to hester, vet du. Du forskrever det. Det går gærent, altså. Sorry. Om du har håpet å si en mann eller kvinne, det går gærent, altså. Du forskrever det. Det blir riv ruskende galt. Det går ikke an å ri to hester. Du må ri bare én. Og du må satse på den ene. Og det er på Guds ord. I denne sammenhengen. Bare for å ta en parentes, jeg skal ikke si noe mer om det. Men altså, godeste Hareide, liksom da, han tror at han kan ri to hester i disse dager. Du skjønner, jeg bør ikke nevne noe mer. Det kommer til å gå gærent. Det forskrever seg.
gode Gud også, at man ikke skjønner det også. Og det verste er at denne kompromismens ånd er liksom blitt fotfeste i en del av Guds menighet og forsamlingen våre dager. Man vil ri to hester, både på det ene og andre området, men man forskrever seg. Det går gærent. Og jeg håper å si det går dit hvor høna sparker, eller hva det heter for noe. Gode Gud, altså. Du skjønner, det er ved Guds ord at vi holder oss på sporet. Halleluja, det er ved Guds ord at menigheten vokser. Du og jeg personlig først, og så da resultatet av det, blir menigheten som vokser. Og utvikles og går fremover. Amen. Alt som lukter av kompromiss er tilbakegang. Halleluja, amen. Halleluja. Og det er så deilig altså at Guds ordet, det stemmer og det virker. Halleluja. Jeg er så glad for det altså, at han står bak sitt eget ord. Så jeg opplever det gang på gang, ja, at mennesket blir frelst. Mennesket blir døpt i vann. Har du dåp for en liten annen siden? Og mennesket blir døpt i en hellig ånd. Når de tror Guds ord, mennesket mottar nådegaver. Mennesket blir helbredet. Det opplevde jeg her om dagen. Halleluja. Men jeg synes som har bedt flere ganger om en sak som var ganske vanskelig. Og så ba vi igjen. Halleluja. For vi har jo ikke oversikten. Du må jo ikke gi det om du har gitt, om du har bedt to eller tre ganger. Be igjen. Be igjen deg en gang. Og vi ba igjen. Halleluja. For den smerten der i den foten. Og så fikk jeg telefon 2-3 dager etterpå. Halleluja, det var borte. Jesus hadde vært der og helbredet den foten. Amen, halleluja. Takk og lov. Så samme hva det er, det er mulig. Halleluja, bare vi tror skriften, halleluja, og tror han, halleluja, som står bak sitt eget ord, som har gitt oss skriften, Jesus Kristus selv. Halleluja! Åh, dodli deg! Halleluja, amen! Jeg kjenner det strøymer over også, halleluja. Og du skjønner, jeg bor i Telemark, halleluja, du har gift meg Telemarksjente, du ja, forstår jeg her, ja. Jeg er jo herlig, vet du. Broderen har jo sett før, halleluja, flere ganger. Og du vet, i deler av Telemark så har vi nynorsk, vet du. Det er jo mye bedre enn bokmål. Og det strøymer på, sier vi. Halleluja. Og jeg er for tiden deltidspastor i Vestermark og i hele Nynorskriket. Og da tenker jeg ikke bare på kommunen vår, jeg tenker på alle seks kommuner i Vestermark. Og vi opplever spennende dager også, halleluja, at det vokser, halleluja. Fordi skriften sier at det skal vokse når vi gjør som skriften sier. Halleluja. Og da sier vi, det strøymer på, halleluja. Amen. Takk og lov, det kommer enda mer, det strøymer på. Amen. Halleluja. Og vet du hva? Vi har øket blant annet bønneinnsatsen. Og jeg tenkte at ved en periode, nå har vi vel nok bønnemøter i løpet av en måned, liksom. Nei, menigheten vil ha enda flere bønnemøter. Halleluja. Da kan du tenke deg at det er herlig å være pastor, altså, og leder, men folk vil ha enda flere bønnesamlinger. Amen. Halleluja. Herlig. Og vi ber ikke bare et kvarter, nei. Vi ber i flere timer, og folk sitter der og vil ha mer. Amen. Er ikke det herlig? Halleluja. Så det strøymer på. Halleluja. Amen. Nå livner det i Lundar. Nå lavas det i li. Det er håp for Fredrikstad. Bare vi gjør som skriften sier. Bare vi gjør som oppdragsgiveren sier. Så er det muligheter for Fredrikstad. Og gode Gud. Det er mye religiøsitet i denne byen her. Og i hele Østfold. Det har jeg god kjennskap til. Og også i Telemark. Jeg bor i Skien, i den gamle vekkelsesbyen. Men det er ikke mye vekkelse igjen, det skal jeg bare love deg. Det er utrolig mye religiøsitet. Og gode Gud, altså langt inn i Høyborgen, både her og der. Og jeg ber ikke om utsynning for det heller. Men det som Skien trenger, og Fredrikstad trenger, det er like mye det som Vinje trenger, og alle andre steder, altså. Halleluja, det er en god dose. Halleluja, av den helige ande. Halleluja, amen, og strømmen ifra Golgata. Halleluja, inn i våre hjerter og liv. Halleluja, som et resultat av at vi går på lønnkammeret. Halleluja, og søker Gud. Igjen og igjen, halleluja. Amen, halleluja. Og det er enda en ny bønnesamling, halleluja. Amen, og ting skjer. Og folk vil ikke igjen. Og de tar bare en liten kaffekopp til, og en kjeks til, og så går vi på igjen.
herlig, vet du. Vidunderlig. Åh, halleluja. Og da glemmer du både hamburgeren, vet du, og forrikålen og kjøttkaka. Du, jeg har aldri skjønt det, at folk, altså det er jo mødre her ofte, selv om nå er det en del folk med gutter som er kokulerere også. Så setter man på potetene på litt varme før man går på møte. Jeg har aldri skjønt det, for da han liksom regner med det, at den er tilbake etter 2 timer. Hvor står det da? Når du går på møte, at du er tilbake etter 2 timer. Har ikke lest det enda, ja. Så kjære fru og så frøken og herr, hvis du er her i dag som kokulerer, glem med å sette på varmen før du drar på møte. Hvertfall på blest, den kommer til å bli svidt for lenge siden. Og kjøttkaka også, hvis du står på svak varme. Så gjør du når du kommer hjem. For folk tenker ikke på forrikålen, vet du, og på kjøttkaka eller på potetene, når man er i Guds nærvær. I hvert fall gjør ikke jeg det. Det er helt normalt å ikke gjøre det da. Det tenker vi på etterpå, det. Etter de 5 timene. Da kan man bli sulten, ikke sant? Men da smaker det godt også. Så da kan du vente 40 minutter til på potetene. Det går helt fint, det. Amen, men vi kan jo ta kveldsmaten i Guds hus, ikke sant? Som dere gjør her, forstår jeg, som jeg husker fra forrige gang i hvert fall. Og blant de troende, det er jo herlig det. Amen, så gjør det noen ganger hjemme også, men du skjønner. Amen. Altså, da er det liksom sånn der... Man tenker liksom at da er det over. Hvor står det igjen, liksom? Og liksom gjort det til vane og rutine, liksom. Så lang tid tar det. Men hvor står det igjen? Jeg har ikke lest det enda her, altså, mellom 2 permer. Det er så lenge som den hellige ånd vil. Og da er det herlig å være blant venner, vet du. Og ha en forsamling, da. Jeg som pastor, da. Der de ikke vil hjem. Og de er livredd for å gå glipp av noe. Et minutt, liksom. Hallo? Ja, det er herlig, altså. Vidunderlig. Amen. Ja, dere er farlige å åpne og preke for oss. Jeg blir ikke ferdig heller, så det er greit. Åh, takk og lov. Halleluja. Amen. Husk hva som sto til slutt her, som ikke kom inn på enda da. Se, jeg er med dere. Alle dager inntil verdens ende. Han er med oss. Halleluja. Vidunderlig, vet du. Og det er 2 betydninger, bare for å ta det. Jeg kan ikke komme litt nærmere inn på det nå i kveld. Men det er 2 betydninger. Han er med oss, ja, alle dager. Men andre betydningen er at han er med oss og stadfester sitt ord med de medfølgende tegn. Det ligger også i det. Alle dager inntil verdens ende. Amen. Så stol på Gud. Stol på Guds ord. Ta det til deg og la denne boka bli det kjæreste eie. La den alltid ligge øverst, kjære venn, på de bøkene du leser, og du skjønte hva jeg mente, du har lov til å lese Edvard Hoem eller Jon Mitchell, da, som de sier lasene et eller annet, det er ikke noe problem der, men Bibelen først, og sist. Og når jeg kommer inn igjen, og ser at Bibelen ligger fremme, og gjerne oppslått, på kjøkkenbordet eller på stuebordet, da behøver ikke vedkommende fortelle meg, vet du, at den er en bibelleser, og tro på det her, da skjønner du det. Og tenk når nye mennesker kommer inn blant oss, så ligger Edvard Hoem der, så ligger Jon Mitchell der, og så ligger Fredrikstad Bladet. Men hvor er Bibelen liksom? Hallo? Jo, den ligger på 5. etasje på 14. bokhylle, oppe i våre svære bungalover. Og støver ned liksom. Det blir jo feil. Vi må ha Bibelen fremme. Det er vårt kjæreste eie. Vet du hva? Bare hør det. Jeg tror det blir mitt siste ord. Jeg er ikke sikker, men jeg skal ikke love noe. Men jeg tror det i kveld. Altså, la denne boka være altså ditt nærmeste og ditt kjæreste alle dager, alle slags dager og tider. Altså, vær ikke flau for denne boka her. Det kan hende at jeg er litt enfoldig, men jeg ser i skriften at det er bibelsk å være enfoldig. Haha, der fikk du den, din lille luring. Takk og lov. Det er veldig bibelsk å være enfoldig. Haha, så er det godt lag. Amen. Så når jeg går, altså vi bor nå i Skien, i sånn der største drabantbyen i Skien. Og så bor vi i sånn der kompleks, ikke av rekkehus, men det ser jo som rekkehus da. Og så har vi garasjeanlegget 30-40 meter bort, ikke sant? Så jeg må gå noen meter da, med gitaren da i høyre hånd, og sangboka liksom. Og så går jeg med Bibelen sånn, du ser jeg har stor skrift, Norsk Studiebibel. Så jeg går de 30 meterne bort til garasjeanlegget for å ta ut bilen. Så ser jo folk det når de møter meg. Jeg kjenner jo de fleste naboene, vet jo hvem jeg er og snakker med de da. Men hvis det kommer noen nye folk, så ser de, oi, det var ikke meg da, Jesus. Se Bibelen der, ja. Amen, og bør ikke si noe, men kan kaste et langt blikk, vet du, og se Bibelen, han går med Bibelen, han der. Og det kan jo virke sterkt på han hedningen nede i gata, ikke sant?
når han ser den svære, svære Bibelen, liksom. Amen. Ja, jeg liker å kalle en spade for en spade, ja. Det er jo hedninger. Hvis den ikke er frelst, så er den jo hedning. Og vi som er frelstehedninger, vi er jo frelstehedninger. Ikke sant? Så det er jo bare to folkeslag i verden når alt kommer til alt. Det er jøder og hedninger. Ja, så er du frelst jøde, og God bless you også. Amen. Halleluja. Så virkelig hedninger i Fredrikstad trenger å se dette her, altså. Amen, hedninger i Skien også. Så bare ved å se på den. Oi, han leser Bibelen. Han bærer Bibelen. Det er sterkt vitnesbyrd. Amen. Halleluja. Så Gud vil segne deg. Som gamle Simon Hofstad sa. Det er mange artige historier, vet du. Jeg må nesten ta den gamle Simon Hofstad, en gammel finnspredikant. Han var hjemme hos oss like før han døde. Og preka hadde bibeluke. Original, vet du. Og så hadde han dårlig med stemme på slutten. Og kremta noe voldsomt. En herlig kar, vet du. Så sa han, første han sa han kom inn i lokalet, liksom det var. Gamle Betania Rakstad. Jeg glemmer det. Gud velsigne deg, broder. Det trenger du. Og han røkka til, vet du. Han som sto og ønsket velkommen. Og det var til og med en helsebroder også. Jeg glemmer jeg ikke. Og han liksom tok det helt gærent opp. Ja, men trenger jeg Guds velsignelse? Ja, selvfølgelig gjør du det. Hallo? Ikke sant? Tror du at du ikke trenger Guds velsignelse da? Vi trenger jo Guds velsignelse. Det er en herlig måte å hilse på, synes jeg, når Simon gjorde det. Gud velsigne deg, det trenger du. Han skulle jo bare sagt takk og lov og halleluja, ikke sant? Men kanskje det traff han da, ikke vet jeg. Ja. Gode Gud. Amen. Halleluja. Og en annen ting jeg tenkte å ta den i tag, men det kan jeg ta nå da. Når det gjelder dette som jeg er inne på. Med å ikke frykte, ikke sant? Og ikke være redd. Der skal vi være eksempler, ikke sant? For vi vet på hvem vi tror, og vi er beskyttet av Jesus og går med han, ikke sant? Og som jeg sa, jeg er frykteløs for både en og andre, altså. Smith Wigglesworth. Jeg har i sommer lest to biografer. Spør kona mi, det er verdensrekord når det gjelder meg. Jeg leser jo bare en bok hvert tiende år omtrent, utenom Bibelen. Jeg leser mest den, og det er bare sånn det er med meg. Men i sommer så har jeg lest en biograf om TV Barat, og om Levi Petrus, og jeg holder på med Levi Petrus enda, for det er flere bøker da. Og interessant lesning, og de to var jo veldig nære venner, og sto for mye av det samme i Norge og Sverige, ikke sant? Med pinsevekkelsens grunnleggelse, og den vekkelsestida i starten på 1900, utrolig, utrolig. Også Smith Wigglesworth, han var og besøkte menigheten i Philadelphia, Oslo flere ganger med Barat, og var en nær venn av han. Og Smith Wigglesworth, jeg leste en del om han, og det er vidunderlig, altså jeg må lese litt nå igjen, for det er helt utrolig å lese også. En vanlig enkel rørlegger ifra England. Hallo? Amen, hva Gud kan bruke enfoldige rørleggere, altså. Skjønner du? Da kan han bruke deg og enfoldige elektriker, du som er her i kveld, og enfoldige snekker, eller hva det er for noe, eller husmor, eller hva det er for noe. Amen, han bruker de enfoldige. Det er poenget. Og Smith Wigglesworth, en vidunderlig kar, altså. En natt så ble han vekka et sted han var og hadde møteserie, og det skjedde jo ofte sterke ting. Og vet du hvem var det som vekka han? Det var ikke altså der han lå i huset liksom hos vertskapet. Det var djevelen som vekka han på natta, midt på natta, så han ikke skulle få sove. Og vet du hva, han åpenbarte seg djevelen i skikkelse for Smith Wigglesworth. Og når Smith Wigglesworth så djevelen og ble vekket, så sa han, å, er det bare deg, ja? Så snudde han seg på andre siden og sov til morgenen. Og djevelen var borte. Skjønner du? Hallo? Og du er redd for lusa på gangen, liksom? Å, gode Gud. Det er veldig sterkt. Det er veldig herlig. Da er han trygg i Gud, vet du. Da vet han på hvem han tror. Amen, det er ingenting som kan skade deg når du er i Guds hender. Når du er beskyttet av han, er under hans vinger. God bless you, brother. God bless you, brother. God bless you, sister. Da gikk jeg pushet over engelsk, det gjør jeg aldri, men det er greit. Halleluja. Gud velsigne oss alle. Amen. Amen. La Bibelen være vårt kjærlighetseie. Tro på det som står her fortsatt, og handle på det.